Martin, men også bedrager så mystisk. Velkommen til Brille, mine damer og herrer, for kveldens tema er nettopp svindel og lureri. Ta godt imot kveldens lurendreie lag. Her er Frekkassene med Bård Falskspill Johansen og Thomas Løgnhals Pinocchio Gjertsen. Frekkassenes bittre og mulig enda mer utspekulerte konkurrenter er den ultrasleipe gjengen Taskenspillerne. Her er Pernille Femme Fatale Sørensen og Are Ondskapsfull Hypnotisør Kalve. Da skal vi dykke ned i vitenskapshistorien. Ta på klokkene deres. Dette her er et fotografi fra 1862. Oppe til høyre så ser vi den franske nevrologen Duchenne bruke strøm til å aktivisere ansiktsmusklene på en forsøksperson for å finne ut hvilke muskler som styrer hvilke ansiktsuttrykk. Klarer panelet å resonere seg fram til hva det forskes på her? La oss se på det. Ta klokkene. Spørsmålet er som følger. Hva forskes det på her? Ja, dette er bra bilder. Er det napping av øyenbryn? Det er en veldig tidlig form for hårtransplantasjon. Der man henter fra øyenbrynene, for det skal være kortreist hår på den tiden. Ja. Jeg tror dette er NRKs barndom, når de lagde den første runden av dette Lars Monsen uten grenser, og uten Lars Monsen, hvor de utstyrte, altså de gjorde folk reiseklare, som det het. De utstyrte dem med et handicap. Der var det friske folk som meldte seg, og så skal vi se, da trenger vi en med, som er brudd i nakken, og så dro de han, og så sendte de han av gårde. De lager. Ja. Kan du se ut som det er en test på om folk opplever svært det hvis du stikker en nål inn i panna med en tråd til, og så drar du den gjennom hele panna, og så ut igjen på andre siden. Grunnforskning på smerte. Ja. Ja. Der var det smerte, og så drar ned der over der, og så smerte. Stikke inn i øyet med en syr, og så vondt vi noterer. Hammer i høyde, ja det var smerte. Takket her den forskningen vet vi i dag at alt dette er vondt. Ja. Har det noe med hvordan man lager ansiktsuttrykk å gjøre? Å, det er akkurat det det har. Det er akkurat det det har. Dette er den franske nevrologen Duchenne som bruker strøm til å forske på ansiktsuttrykk. Her kan vi se det samme forskningen i profil. Nei da. Og her er forsøkspersonen uten strøm i fjeset. Se så søt. Ja. Få se på den forrige. Det er bestefaren til Pushwagner. Men gjennom denne studien så fant Duchenne faktisk ut hva som skiller et ekte smil fra et falskt smil. Hva tror dere er forskjellen på de to typene smil? Jeg vokste opp i Bærum, og der er hele samfunnet der bygget opp på falske smil. Det kommer i selskap, hei, hvordan går det? Så hyggelig å hilse deg. Og så er det like ubehagelig når du går. Det er sånn, så koselig, håper vi ses snart igjen da. Og så dør smilet veldig fort, gjør du ikke det? Og så er det i det du er ute i gangen, så er det borte. Og hva var det som kjennetegnet til smilet til Pernille der? Hva er det som hvis... Det er bare her. Det er bare rundt munnen, ja. Ikke her. Det er akkurat det. Det er helt riktig, Are. Et falskt smil er nemlig et smil der man kun smiler med munnen, noe man lett kan styre selv, mens man i et ekte smil bruker noen muskler rundt øynene, så det er vanskelig å styre bevisst. Og hvis dere ikke skjønner forskjellen, her er et bilde av Bård og kona som jeg tok på 17. mai i fjor. Det er dårlig gjort her, altså. Det er jammen gøy med 17. mai, Bård. Men Are, jeg tror du kom fra en del av landet hvor folk nesten har dyrket den motsatte kunst, nemlig å smile minst mulig, selv om man er glad. Det er jo tryggeste, for altså, falske smil er jo ikke bra. Men den sikreste måten å unngå å smile falsk på er å la være å smile. Og jeg kjenner flere som har perfeksjonert den kunsten gjennom et langt liv der jeg kommer fra. Og jeg er ikke så verst på det selv heller, når jeg er i humøret. Fordelen er at du får ikke smilerynker, og det er ikke så mange som vet det, men Are er 74 år gammel. Jeg synes dere er veldig flinke. Ja, nå skryter du alle. Det er Are som er flink, så greit du skryter oss, men det er typisk læreren. Alle kjempeflinke, altså pekeren på den ene eleven. Nei, vet du hva? Jeg skryter ikke av dere. Vi er ikke fornøyd. Thomas og jeg, vi skal skjerpe oss. Are er kjempeflink. Helt enig. Kjempeflink. Da skal vi inn i språkvitenskapen. Det skal handle om ord og uttrykk, såkalte idiomer, som handler om bedrageri og lyssky virksomhet. Her er en plakat fra den norske filmen Ugler i mosen fra 1969.
Og når det noe som ikke stemmer helt, noe som mistenkelig, sier man ofte at det ugler I mosen. Hvor kommer dette uttrykket fra? Vær så god, Kalve. Ja, vi rekker på den på vårt lag. Flott. Ja. Ja. Bare først det sånn klyse minuspoeng for å svare rett? For dette vet både Pernille og jeg, det jeg sikker på, for vi hører på språkteigen og følger med. Så dette kan vi. Det en feil, eller forvanskning, som det heter I språkverden, at dette et dansk uttrykk, og at det egentlig ikke ugle, men ulva som lurer. Og at mosen på dansk myr. Slik at uttrykket egentlig ulva I myra, som jo mye skumlere enn ugle I mosen. Det blir for dumt. Du har helt rett. Nei. Jo, Are Kalve, mine damer, har helt rett. Ugler I mosen en feiltolkning av et dansk uttrykk som handler om ulver I myra. Ja. Ulver på dansk dialekt uller, som senere ble til ugler, og mose dansk for myr. Egentlig så synes det høres også ut som det noe grovt nærmest, at du kommer til doktor. Alt høres grovt til dine ører. Doktor, jeg har fått ugler I mosen. Ja, men doktor. Og hva det man har fått av en liten brillete fyr som sitter og gjemmer seg I buskene? Jeg hadde I hvert fall synes at det var veldig mystisk, da. Hvis jeg hadde plutselig to sånn, hører du sånn, og så titter hun, og der to øyne. Helt sjukt. Vet du, Are, hvorfor danskene gikk over fra å kalle det uller til ugler? For også I Danmark sier de ugler I mosen nå. Nei, ulven ble vel utrydda. Are, du et multigeni? det ikke sant. Nei. Man trenger det. Men... Ok, klarer du å finne ut hvorfor en som blir mistenkeliggjort mener hun blir... Uglesett. Ser ikke ugle godt I mørket? Ikke? Jo, Are. Det jo da du gjør unevnelige ting. Jo, men og det jo veldig, altså det jo litt sånn mistenksomt å gå ut på natta, altså frem til ikke politi eller hjemmehjelp som har sånn vakt, da, og noen ringer og løser ut en alarm, og så må du rykke ut, og så det kanskje ikke noe på den alarmen, men du må sjekke likevel, bare nå rolig hun dama. Og så sier hun, det går bra, jeg jobben likevel, og hva gjør du på natta? Hvis du har de to yrkene, da det ikke mistenkelig, men ellers så det mistenkelig. Ja. Ja. Og natteravn. Kanskje du ut rett og slett for å grave ned litt ugle I mosen? Ja. Nei, det uglesett vi snakker om nå, flinkes! Ikke mobb han flinke klassen! Nei. Sånn, I skjeen, etterpå skal vi ha gymmare! Skal vi mose deg, de to? Uttrykket å bli uglesett kommer fra dansk, og bli ulvesett, som har bakgrunn at man I gamle dager trodde man måtte passe seg for blikket til ulven, fordi hvis ulven fikk øyekontakt med deg, da kunne du ikke røre deg. Betyr dette her at danskene har forandret alle uttrykk med ulv til ugle? Følg skjerpings nå. Hvorfor sier man om folk som driver med lyssky virksomhet at de har svin på skogen? Fordi... I gamle dager så ble det sett på som litt jålete å ha dyra sine på et sted som begynte på samme bokstav som dyret selv. Ja. Altså svin på skogen, hest I hagen eller ku på kammerset, for eksempel. Ja. Det vårt svar. Du skal ikke ha dyra på samme plass som første bokstav I dyras navn. Helt riktig. Det ble sett ned på, for det var jålete. Ja. Ja. Oh, skal ha samme, skal ha bokstaver inn på dyr og lagringsplass. Pui! Skal høner ikke høneskapet, selv om det stum også. Ja. Skal nebbdyret ligge på... på naust, da. Nei, men altså, svin på skogen. Kommer fra dansk, det da vel? At det var swing på skoen. At det var svingete sko, og det var jo det verste du kunne ha. Svingesko. Hvor han godt, vi vet ikke hva han har på svingeskoene. Nei, det ikke derfor. Det ikke noe med dansk å gjøre. Glem Danmark. Men altså, svin på skogen, det må være... Hvorfor? Noe man gjemmer, dytter svinene opp I skogbrynet. Ja, hvorfor skulle man drive og ta svinene sine ut på skogen? Hva grunn til å gjøre det? For da teller du færre. Ja, det faktisk helt riktig, Thomas. Men mann teller færre. Hei, Are Kalve. Det helt riktig. Uttrykket stammer...
Fra tiden før selvangivelsen av inntektsgrunnlaget for bønder blant annet ble fastsatt ved verdien på husdyra, så før skattefuten kom på besøk, så sendte bøndene ofte noen av dyra ut i skogen for å skjule hvor mye de hadde. Men da sladrende naboer kunne da rapportere om at bonden hadde svin på skogen. Nettopp. Gjertsen har svin på skogen, sa man. Og det litt artig, fordi at da han naboen som sladra, da tok bonden han, og da gikk han tapt bak en låvevegg. Da kommer det uttrykket. Men det uttrykket, ja, for da ble han... Men språket, alle disse ordene og uttrykket, det stammer fra en tid hvor ulve var farlige, hvor landbruket på en måte var det viktigste. Akkurat som om språket henger etter utviklingen, hva vil fremtidens ord og uttrykk hente inspirasjon fra? Med teknologien. Du skal ikke skue padden på rammen. Fremtidens uttrykk, et lite innblikk. Vi skal videre i sendingen. Vi skal snakke om svart økonomi. Hvorfor kan det ifølge økonomene være en fordel for Norge at noen jobber svart? Det heter ikke å jobbe svart, jeg tror det heter å jobbe afroamerikan. Bra. Bare en detalj da, ikke ja. Altså, dessverre er det sånn at svart er blitt sånn ord for å unndra lønn fra skattemyndighetene. Mm. Men det har ingenting med våre venner fra sydligere strøk å gjøre. Ja, for det er ikke sånn at når du unndrar skatt, så får du dårlig samvittighet. Og når du har dårlig samvittighet, så stirrer du litt mer opp. På en måte. Jo, takk. Altså, hvis jeg, ikke sant, det vet du, hvis man har vært litt rann utro, så man kommer hjem da, jeg kan godt støvsuge, det er ikke noe problem. Så det er sånn bra... Alt husarbeid hjemme hos meg gjøres på den måten. Ja, takk. Men Are, du er jo, du befinner deg ute på venstresiden. Ja. Rent politisk. Det sa du til meg før vi gikk inn. Jeg er på venstresiden, glem ikke det! Venstresiden! Det er helt feil. Jeg er nøytral, det er alltid vel. Du må jo hate at folk ikke betaler skatt til de elskede velferdsstaten din. Mm. Men hvorfor kan det likevel være en fordel? Kanskje du må ha noe å sammenligne med. Altså, du vet ikke hva som er kvitt hvis du ikke har noe svart. Ingen dag uten natt. Gud, det var vakkert svar. Det er en ny plate til Bjørn Eidsvåg, faktisk. Det er sant, det. Kan ikke jobbe kvitt uten å ha noen som jobber svart. Og så kommer det en ung dame og synger etter hver. Ja, så kommer det en nylig dame med store bryster som sier et eller annet. Ok, svarte penger, det sikrer pengebidrag i pengestrøm inn mot travsporten, som igjen gir en del av overskuddet til samfunnsnyttige formål. Ja, som ballbinger for eksempel. Så det at folk jobber svart, spiller på trav og gjennom en banditt, så går det til ballbinger. Ja, det er bra for samfunnet. Men det må jo ha noe med at man får tid til å, hvis noen gjør for eksempel vaske for deg, så får du tid til å jobbe mer. Yes! Vet du hva det er helt riktig, Pernille? Ytelser og tjenester som vaskehjelp, barnepass og håndverkstjenester er billigere når det gjøres svart enn hvitt. Det betyr at flere har råd til det, og dermed får frigjort tid til å arbeide med det de er gode til, som er bra for norsk økonomi. Dette, mine damer og herrer, er en ordsky. Vi har da stilt et representativt utvalg nordmenn et spørsmål, og jo oftere folk har svart noe, desto større bokstaver. Hva har vi spurt om her? Nok så sikker på at dette her ikke er noe positivt, i alle fall. Dette her er ikke hvem vil du helst ha med deg på Ørøy. Nei. Ja, men se om Jens Stoltenberg er den som ødelegger bildet. Ja, ødelegger litt, men ellers er det Ari Behn, Thomas Gjertsen. Ja, men Thomas er det. Thomas og Rune Rudberg er svart like mange ganger. Hva kan de ha spurt om da, Thomas? Da lurer jeg litt. Det lurer jeg på. Men, siden du er der, Thomas, kan det være hvem synes du kler skjegg best? Og så at noen da har nevnt Siv, da. Siv kler alt! Ja. Du er så flott, Atte. Ja. Ikke snakk dritt om Siv! Hun kler også skjegg! Hun kan ha kledd å være dverg også. Det er lojale, følge partitilgjengelig. Ja. Det er jo også negativt. Det må være. Men Petter Northug som type. Dette har jeg lært etter at jeg har fulgt med på det første programmet. Er det viktig å huske temaet for døgnprogram? Ja, Are. Er dette de mest uærlige i Norge? De mest bedragerske i Norge? De største svindlere i Norge? De som lyver oftest i Norge? De som... Hva er det mest falsk? Hvem er mest falsk? Hvem er mest falsk? Ja, vet du hva? Jeg gir Are litt poeng for den. For å motivere han, ja. Så blir det bli igjen. Mm. Vi har spurt, hvilken kjent norsk person tenker du på som den sleipeste? Men du er like... Er Rune Rudberg sleip? Unnskyld meg. Han er like nøyaktig like sleip som du er. Altså, jeg mener selv at jeg er sleipere.
Mitt favorittsvar her er, hvis du ser veldig, veldig, veldig godt etter, mellom I-en og H-en I Carl I. Hagen. Åh, hva som skjuler seg der? Rett over streken der. Ja. Der står det Erik. Det synes jeg kjempesøtt. Alle har svart kjente personer, men så det en som har svart personlig. Den sleipeste Erik. Ja, heksen. Sleipeste skal jeg fortelle deg, det Erik da. Jævla sleip fyr. Don't get me started. Da skal vi dykke ned I bedrageriets mørke historie. Ta på klokken deres. Denne her har vi fått låne fra Hjemmefrontmuseet. Det en forferdelig innretning. Dette her, nazistene utviklet den her for å presse sannheten ut av norske motstandsfolk. De satte den da på hodet på det arresterte, så skrudde de på lyset, sånn at varmen ble helt utholdelig for den som hadde det på seg. Så dette et forhørstorturinstrument. Ta klokken, Knut Risan vil ha at du skal ta klokken. Hva dette her for noe, man tror? Fra denne kanten her så kan det se ut som et bittelite teater. For bittesmå skuespillere. Opp, og så stend bittesmå skuespillere inne på scenen, og så sitter bittesmå. Folk var veldig små før, ikke det sant? Folk var bittesmå ja. Før. Så her kom de inn da, og så ble det fremført sketsjer og Ibsen ja, ja. Og litt sånn. Det var artig, det var det hatta og laustenne. Og, ja, og så skrudde de av på lyset da. Men hvordan forklarer du da? Dette håndtaket bak her. Det var for at det skulle være lett å reise med teateret, hvis du skulle på turné, for eksempel. Det var noen store I samfunnet som kunne løfte, da. Ja, en annen gigant. Det tok ned på dugnad. Hvordan forklarer du termometret oppi alt dette? Det var for å måle om det var temperatur I publikum den kvelden. Du har noe svar på alt også, da. Du spør. Kan vi se på den, eller? Ja. Jeg kan det være at det var nærradio, men ekstrem nærradio. Det kan være ekstrem nærradio! Ja, ikke sant? Det til hodet, altså. Ja, det til hodet. Det helt riktig. Det på hodet. Ja. Hvor gammel den, da? Den ganske ny for prislappen. Denne cirka 70 år gammel. Så hva som skjedde for noen muffins for 70 år siden? Nei, det var vel... Nei, det var 40-tallet, og da var det OL I Garmisch, et 36-tallet. Og så ble OL avlyst 4 år etterpå. Ja, hvorfor det, tror du? Nei, det var det som skjedde. Hvorfor avlyste de på 40-tallet? Jeg husker ikke. Tror du det var vind? Hæ? Begynner vind, ja, tåke. Nei, det var jo krigen. Ja, krigen. Det var jo krigen. Ja. Jeg tror din familie, du har kanskje ikke hørt så mye om krigen, fordi det din familie drev med den krigen, det har aldri sannheten helt kommet fram. Du hysjet ned hva dere gjorde på 40-tallet. Og min familie under krigen? Ja. Nei, vi var på rett side, på en måte. Men familien ble så smigret når tyskerne kom og sa sånn, ja, dere herrefolk, og da blir vi sånn, vi vel ikke noe herrefolk. Og dere ariske rase, dere så flott. Så lyse, vi vel ikke flott å lyse. Altså, skiftet vi litt side da, etter vi smekker av. Men det brukt under krigen. Ja, det det. Hva gjorde dere I mai 45 da? Da skiftet vi side igjen. Vi var værhane, var vår families på en måte, symbol. Da. Vi skiftet med vinden hele tiden. Men er det fra krigen, er det Norden, eller noe med elektrisitet, det ser det en ledning der. Ja. Det om ikke en elektrisk stol, så en elektrisk hatt? Ja, på en måte. Du ser, det er noen pærer inni der. Ja. Sånn avhørs... altså sånn... for å få folk til å snakke sant? Yes! Helt riktig, bra, Thomas. Ja. Veldig, veldig bra. Dette et kulturinstrument brukt av nazist under krigen for å få folk til å snakke sant. Det ble et utholdelig varmt inni der. Og da plappret man ut... Ja, når jeg hører det, I forhold til nazismen, så er det sånn avmålt. Når jeg hører det, så mister de min stemme, nazistene. Det synes jeg bare forferdelig å høre om hva de kommer på. Ikke bra I det hele tatt. Norge jo verdens beste land å bo I. Dere enige, folkens? Ja! Men selv I verdens beste land bor det både bra og mindre bra folk. Men hvor I landet mener vi at den råtneste frukten bor? Vi har fått Norstat til å spørre et landsomfattende representativt utvalg hva vi nordmenn mener om folk I ulike fylker. Her ser dere en oversikt av alle fylkene. I hvilket fylke I Norge tror dere at folk mener at det juges mest?
Jeg har lyst til å svare Oppland, fordi at det aldri er noen som svarer Oppland på sånne spørsmål. Jeg synes det er synd på Oppland, for det er noen fylker som er klart å bygge opp sånne myter om seg selv, men så er det noen som... Oppland? Så folk bare ikke vet at jeg skal svare Oppland, ja. Jeg uttaler O-O-N-O, o, jeg beklager det, i stedet for hverandre. Ja, hva er første assosiasjonen din når du hører Oppland? Det er ingenting. Altså, jeg føler at Oppland ligger liksom i Origo av alle fyren. Det er sånn et null, det er, sånn, det er et ikke-punkt. Det er ingenting som skjer, det er ingenting det er som er typisk. Fugen. Det er fugen i Norge, det holder Norge sammen, men det er ikke noe i seg selv. Nei, det er OL da. OL hadde de kanskje, ja. Mm. Nei, men det var litt lille. Det visste ikke jeg. Det var litt lille, men det var litt usikker på hva. OL i Oppland. Nei, det lille av min. Men du... Husker du da det var OL i Oppland? Det var stort. Ja, det er sant. Jeg kan ikke skjønne noe annet enn at her får Oslo. Ja. Skal vi se da? Oslo får. Ja. Men hvem er på nummer to? Men det som er at det er veldig mange... Oslo består jo stort sett av folk som flytter... inn fra andre deler av landet. Det er folk som er glad i å juge. De flytter til Oslo. Ja, det er det. For nå jeg har vært glad i å juge. Der har jeg bodd lenge. Men det blir så fort oppdaget her. Men jeg flytter til Oslo for å juge der. For der blir ikke oppdaget. Ja, så er det sånn. Jeg skal ikke dra noen plass. Jeg skal bare en liten tur ut her, ja. Og så er det litt til Oslo. For å juge, ja. Men dette er helt riktig. Jeg gir dere begge poeng. Folk mener at... Kan vi se, vi gjør det litt spennende. Hvor kan det være? Kan det kanskje være Finnmark da? Kan det det? Nei, det er Oslo. Finnmark kom veldig. Ja. Ja, ikke sant. Resten på cirka del tredje. Men legg merke til Telemark. Ja, mi. 0% Telemark. Ingen. Ja. Mitt fylke. Vi har aldri lyvet om noe i Telemark. Men Bård, det er litt lurt iblant å ta en liten hvit løgn. Det nekter dere å gjøre, eller? Ja, vi har... Der er det sånn... hvor mange har du ligget med? 0,0. Det er helt ærlig, og det gjør at vi... Synes det er blitt fin i de nye klærne mine? Ikke spesielt. Nei, det er Telemark. Slagordet til Telemark fylkeskommune er vi er Telemark. De klarer ikke å finne på noe, for alt blir ljug. De klarer ikke å finne på vi er det flotteste fylket i Norge. Nei, det er ljug. Så de heter bare slagordet til vi er Telemark. Ok, bra. Det skal handle om å være svær i kjeften. Den er litt vanskeligere. I hvilket fylke mener folk, tror dere, at man skryter mest? Det vi skal vel til Bergen. Ja, når du hører Herman Friele si vi lager verdens beste kaffe, det gjør dere ikke. Men det kan du bare glemme. Skal vi se hvor skrytepavene bor ifølge det norske folk? Yes, Hordaland, også kjent som Bergen. Er det store alle skrytepaver for å komme tilbake med Oslo på andre plass? La oss ta Bergen, det er skrytinga. Bare sånn som i Oslo så jeg synes ordføreren er litt flaut å ta på ordførerkjede, men ikke i Bergen. Der er det. Der sover han på ordførerkjede. Ja, det er det første han gjør, det er å gå opp på ordførerkjede. Det er veldig komisk. Jeg så litt dårlig når jeg fikk kjede mellom her. Ja, akkurat. Ja, han var på sats i Bergen, han løp på tredjemølle ved siden av meg, men det kjede. Så de er veldig skrytet og barnslige, altså. Ja, og det er bare markeringsform, ikke noe innhold. Det er bukorpsene, er jo det. Det er bare trommer, det er bare støy. Alle andre korps har jo musikk og litt dekning for det der. De bare roper litt, men det er ikke noe bak. Det er støy og markeringsform. Kom hit og se på oss! Har du noe med? Nei, vi har bare trommer. Her, denne er spennende. Dette er min lille favoritt. I hvilket fylke snakker man den dialekten folk liker dårligst? Er det skille på menn og kvinner? Det har vi ikke brutt ned på, om du mener at kvinner og menn har veldig ulik vurdering av dialekt. Ja, men at jeg synes noen dialekter er styggere på kvinner enn på menn. Mm. For eksempel? For eksempel Ålesund. Altså kvinner, Ålesund-dialekt, det er ikke så glad i. Hvis du våkner med en kvinne og er sånn, ja, har du stått opp Thomas nå, hvor du bare kommer ut på bare? Det tenker jeg, det er ikke noe koselig. Men en mann, det er sikkert helt greit. Har du stått opp Thomas, kan du komme ut på bare? Hvis jeg hadde likt menn, så ville jeg likt det bedre, ja. Og våkne med menn, altså. Jeg tror ikke jeg hadde vært gift med Dagfinn hvis han hadde hatt Haugesunds dialekt. Nei. Kom her og sitte deg på fanget litt grann. Det er noe som tatt seg litt grann. Jeg tenker på Hedemarks. Altså, hvis jeg tenker på den best likte dialekten, det er garantert Hedemarks-dialekten. For den bør de ta patent på nå, for den brukes i alle reklamer. Nå er det jo, det er sånn, søp Nora, hjemmelagd og sultetøy. Det er liksom, det er greit. Men nå er det brukert på alle produkter.
Nå det sånn Skift dekk og kom i Sharif eller Lillestrøm. Nå har Spacewell tilbud på 32 gigabyte minnepinne. Triveligere minnepinne får du da. Men den styggeste dialekten ifølge norske folk. Kan jeg få gjette? Ja, kom igjen, gjette. Nei! Jeg har lyst til å gjette. Ja, dere har gjettet. Nei, jeg skulle gjette Rogaland, og det ble det. Er det sant? Ja, jeg kunne fått en lærer i dag. Du, hva gjettet du, Thomas? Stavanger. Rogaland helt riktig. Men du ser... Ja. Det er veldig lett å si. Rogaland, Hordaland på annen plass. Overraskende, synes jeg, Sogn og Fjordane på tredje. Ja, men hvis du ser, Harald, det er en kurve. Hvis den ligger her nå, så er det jo mer skaring, jo verre er det. Og legg merke til Oslo på fjerde. Vi har dialekt, vi også. Svensk, heter det. Men det du ser her, som TV 2 ikke har tenkt på, at alle værmelderne på TV 2 ligger i det øvre søylen, i de høyeste søylene. Det burde du tenke på. Da er det tid for været på en irriterende dialekt. Jeg synes det rart at ikke Brønnøysund-dialekten har trukket de nordligere fylkene litt lenger opp. Der Brønnøysund er så veldig gyngete. Det akkurat som Nika bestemt. De får noe i magen. Skal vi ta en skål fra den ene prosent som har sagt «Hei, det er Vestfold!» Men Akershus med et veldig søtt svar. Jeg holder ikke uten Akershus-dialekten. Akershus-dialekten irriterer meg noe sinnssykt. Men hva med Buskerud? Hva er Buskerud? Det 0% på Buskerud. Hva slags dialekt det egentlig? Ja, men Buskerud ikke noe dialekt. Buskerud mer et slags... Altså, de prater jo bare litt nett på deg, liksom. Det mer et stemmeleie med noe talefeil, liksom. De dobler opp noen konsonanter og gjør litt utdere, men det er ikke en dialekt. Det mer altså, det er talefeil. Men man får slutt. Det kollektiv talefeil med stemmeleie. Mine damer og herrer, for en kjempegjeng vi har hatt her i dag, så kunnskapsrik og dyktige. Vinneren er... Tasken-spillerne med 7 poeng. Frekkasene fikk 2 poeng. Dere får ta det opp med deres foresatte. Har dere foresatte, tenker jeg? Alle må ha foresatte. Til slutt, vi i Brille er opptatt av at kunnskap skal være nyttig. Vi har derfor spurt det norske folk hva de synes om å operere inn silikon i puppene. Så har vi tatt den gruppen som svarer at det er helt greit og funnet ut hvilke partier de stemmer på. Så hvis du sitter der hjemme nå og har fikset på puppene dine og lurer på hos hvem kommer jeg til å få mest støtte for silikonen min? Hos Arbeiderparti-venninne mine? Er det hos Venstre-venninne mine? Så skal vi se hvor det er flest som synes det er helt greit med silikon. Svaret er... Åh, det er FRP-venninne dine! De dømmer deg ikke, de synes det er helt greit, men ikke fortell det til Senterparti-venninne. Nei, men det... Senterpartiet er opptatt at brøster ikke er til pønt, men mjølkeproduksjon. Det er helt riktig. Takk for i dag. Vi er tilbake om en uke. Da skal det handle om kontroll. Kjære dere, kom hit og få en gruppeklem. Jeg er så glad i dere. Ses om 7 dager. Gruppeklem. Herregud, det var bra. Vi har fått en lysekur. Musikk.